filmer jeg med selfie-kamera på Samsung Galaxy Alpha mens jeg går rundt I Oslo sentrum. Og litt av vitsen med dette her jo å se da om kameraet greit nok å bruke til denne type opptak. For eksempel når du ute på ferietur. Her hvor jeg befinner meg nå, så det litt støy, og grunnen til det at jeg like ved fontena I den berømmelige spikerskjupa. Ser jeg snur meg rundt her, at hvis jeg har lys bakgrunn, så blir jeg forferdelig svart I ansiktet. Jeg kan ikke gjøre noe med det, sånn, uten å stoppe opptak og gjøre noe med innstillingene. Jeg skal bytte, sånn at dere kan se hvordan det blir, når jeg filmer med det kamera som man jo egentlig skal filme med, nemlig det som på andre siden her. Ja, nå trykker vi på knappen og filmer med kamera på baksiden av telefonen. Vi ser at det går rimelig greit. Kan panorere her uten at det hakker nevneverdig. Vannet I fontena renner sånn tålelig jevnt og fint. Og så var det dette med fokus. Bruker litt tid på å bytte fokus, men det... Nei, det går tålelig greit. Kan ikke klage på det. Og så snur jeg kameraet, så alle ser at vi live I Oslo sentrum. Og det vi skal gjøre nå, å se hvordan det hvis jeg for eksempel forsøker å filme da I sakte kino.